Det er målet der fremme som driver oss. Lengselen som du kjenner i magen, forventningen du kan skimte i øynene rundt deg, og motstanden som skal overvinnes. Ja, reisen har alt begynt. En oppdagelsesferd, en ekspedisjon der det gule og svarte inspirerer og fargelegger alt rundt deg. Og uansett hvor gammel du er, uansett hva du eier, uansett hva du tror på, og uansett hvor du kommer fra, uansett, så er vi sammen når det gjelder som mest. For vi jager i stim etter ellevill skåringsglede, etter tidløse øyeblikk som brenner seg fast i tankene. Framtida for nye helter og bankende klubbhjerter som har opplevd både sølv og gull, slår hardere enn noensinne. Du er en del av dette laget. Ditt bidrag på reisen, ditt engasjement og ditt humør underveis vil bli avgjørende. Nå skimter vi målet, og der fremme vil du oppleve noe større enn deg selv. Vi skal feire hver seier som det var den aller første.